Å gå i skogen en hel vårnatt er av de ting som gjør livet verdt å leve. Mørke, stillheten og den første måltrosten i den tilslørede søvnige grålysningen. Det er som om måltrosten med sin sang fra toppen av en gran vekker naturen, tenner den nye dagen. Ja, det hender til og med at den synger ved midnattstider. Derfor blir den også kalt nattvake. Den måltrosten vi hører nå er en fugl fra storskogen i Båstad, Østfold. Vi står rett under det høye sangtreet. Det lysner. Temperaturen er noe slikt som 5-6 kuldegrader. Det er rim i gresset og is på alle pytter. Det er ingen søvnig eller forsiktig sang. Måltrosten synger intenst og umiddelbart. Den gjentar samme motivet flere ganger, varierer, tar opp i sangen toner fra andre fugler, for eksempel fra vipe, storspove, rødstrupe og måke. Ja, tett ved huset vårt i Vestfold hørte jeg en måltrost som imiterte nattegalen, både de kastanjettsmellende nattegalslagene og fløytetonene. Men som oftest holder måltrosten seg til hjemmeegnens fugler når den hermer. Og det er som om den synger direkte til deg og meg. Kom hit, kom hit. Gå vekk, gå vekk. Er det riktig kaldt i grålysningen, synger den akkevitt, akkevitt. Fyll på, fyll på. Er det varmere i været og tiden for forelskede par i skogen, synger den kyss meg, kyss meg, kyss meg mer, kyss meg mer. Det vil si hvis måltrosten er i det moralprekende lune, synger den fy, fy, eller fy da, fy da. Henrik Wergeland og Knut Hamsun har selvfølgelig gitt måltrosten et sangtre i diktningen. Hør hva Hamsun sier om måltrostsangen. Mens den står der oppe på sitt høyeste, slår den plutselig en rett vinkel på sin tone. Det er en strek så klar og ren som skåret med diamant. Så synger den nedover igjen, bløtt og deilig. Måltrosten er en villig sanger, men holder seg helst litt unna folk. I granskog eller blandingsskog. I utlandet synger den også i parkene, men det gjør den altså foreløpig ikke i Norge. Den gjør også annet enn å synge. Som de andre trostene plukker den mark og larver og hva den kan finne av insekter på bakken. Og i bærsesongen eter den bær. Måltrosten er olivenbrun på ryggen. Undersiden er lys med brunsvarte, pilespissformede flekker. Den er lett å skille fra rødvingetrosten. Den mangler nemlig rødvingetrostens hvite strek over øyet. Måltrosten bygger et vakkert rede. Den hufser og slurver ikke som de andre trostene. Fine kvister, mose, lav, strå og løv fletter den i ring til en vakker skål og dekker den innvendig med morken ved, helst av asp, klebet sammen med spytt. Denne innsiden av redet er grå eller har en lysegul tone. I bunnen av skålen ligger de blågrønne, svartprikkete eggene. Redet ligger som oftest i en tett unggran eller en høy einer. Og er du heldig, ligger redet i ansiktshøyde, slik at du kan stå på tærne og kikke ned i det. Men det er like gjerne bygget 2-3 meter over bakken. Måltrosten finnes over hele landet, men siden den foretrekker skog, er det ikke så meget av den nordpå og vestpå som på Østland og i Trøndelag. Hamsun har nå i alle fall hørt den godt nok. Så overlater jeg igjen ordet til måltrosten selv. Den har gode ting å fortelle.